Nå er jeg litt spent. Vi er på Rudskogen, har leid hele banen, og vanligvis er det jeg som skaffer alle biler, men i dag så sa jeg til Tommy, det var et par uker siden, da kan du skaffe hva du har lyst til å kjøre. Har du noen vektbegrensning, sa han? Nei, men hold deg under 50 tonn da, hvertfall, sa jeg. Å, det er greit, det tror jeg går akkurat. Så jeg hadde ikke vært stille opp, men jeg skulle vært til klokka 9. Så der kom han. I en autofil oransje lastebil. Nei, du er morsom. Her har du med 30 meter bil. Her, Scania R85 V8. Hva verden skal jeg på banen med det her? Jeg tenkte vi skulle prøve noe annerledes, ja. Vi må jo vise hva en sånn lastebil er god for når vi er på bane. Men du får ikke mer av den vogna rundt svingene? Nei, men den tar vi, ja. Skal vi ta den? Ja, ja, det er fort gjort. Mener du det? Ja, ja, det gjør den. Nå tar vi meg særlig, Tommy. Men ærlig talt, nå har vi tatt av kassa bak og sånn, men det er jo... Denne bilen er full av fartsperrer, og det får ikke noe fart på revet, da. Men hva er fartsperrer? Jeg har med mannen fra Scania, vet du, som har... Fiksa litt for oss. Når vi skal på bane, så må vi gjøre litt ordentlig. Sier det, det går an å fjerne de fartsperrene. Ja, det er et ganske stort potensial. Tenkte det skulle være litt moro å prøve det på en bane, se litt hva det er godt for. Og det er 580 hester, så det går ikke dårlig dette her, skjønner du. Nå dundrer vi ut på langstrekket her, og dette fortsetter å akselerere og akselerere og akselerere. Herlighet, hvor mange mye har vi oppi? Ja, nå var det ikke så veldig bra nå første runden, så vi får kjøre litt helt, så skal vi se hva vi klarer å få ut av det litt på sikt her. Her sitter vi høyt. Ok, nei! Bare sladden!